ta det kommer til skriving og rettskriving og teknisetting. Så tidser meg til å være så at i førjen vi færre en evigvind. Og støyvøyd og regler. Jeg leser, jeg kan jo tver norska bøker, jeg kjøper meg tver norska bøker om Hans Christian Hauge. Og jeg leser her, det så lite av teknon. Lengesetningar og 8 komma. Her man skriver samme setningar før, så det blir 5 eller 6 komma. Ja, men her er jo et og som og mean og alt mulig. Men ta køyre bare. Og jeg bør ikke rettlise inn, jo, det kan du lykke trygg på ned. Og jeg leser uslenska tekster på samme måte. Den er frujere. Enska tekster øyelig åpner. Så at du leser en tekst, hver er du skal hoppe på med komma. Så det som du renner slalom, du skal leipa på med seg her hindringene, og leipa. Tog at det rundt svalarfrøyla, så det du klipp teksten, til en bremsing her. Hva er den her? Ja, men til anker idiotregla sida. Idiotregla. Og det skal du bare fylja til en idiot. Nei. Jeg bare ikke mye undra det her. Vi er halvt 30.000 folk her ute i Nordatlantshavet, og hvor skulle vi være støyvare og mer nybunden målslige enn mal vi halvt 30 millioner. 6 millioner nordmenn, 300.000 utlendingar og engst. Det var ikke det? Ja, men altså, omsøken grundår, var det ikke det? Jo, jeg vet det vel. Omsøken grundår og alt det her, så, som kommer her, og idiotreglene her. Jeg kjenner det her, jeg vet det her. Leser du en tekst som fyller den her fullkomlige, så virker han tilgjørter, og du brøyder tekst, du brøyder setningen og teksten og det som du sier, og i mån til at, ja, men så ganger du opp vi reglene her. Hatt det så ikke. Hatt det jo seg. Ja, men så er det teknisetting og reglene som bestemmer hva du kan sige. Det kan ikke være meningen. Jeg må kunne sige akkurat, jeg må kunne øyse ut ur livrene, og skilles det, så er det som jeg sier. Ok. Så skal det være grammatisk eller malfrøylig rett, endingar rettar, rødt kinn, rødt bending og bla bla bla. Ja. Men hvis du av tog, du kan godt bleka helten av komma av noen vekk, eller 45% av dem vekk, bare bruka punktum og minne komma, faktisk bruka komma her som egentlig du er stegga, her som du andar, og så kan du øyne klippa teksten sånn vi komma og semikolonon, og så punktumon. Det gjør man Aren het her rettskrivingarreglene kom fram i 1800-tallet. Som en lir i romantisk og aldene tvørst. Og først har så fyllt danskon. Men hikker du på dansk, les du en typisk danskan tekst, så han linar enn hva først er. Først stuft ganga 2. Stuft ganga 2. Støyvar enn stuft, altså. Det så stuft at det fullstendig avliligt. Og så enda det vi har folk tøymer ikke at det altså. Det bare anker fa som doa da. Og like meshes, doa da, men jeg halte det være bort, avlogist
og ikke godt. Det virkar ikke vel. Altså, nu tås vi bare om teknisettingene. Og du skal sette punktum, hva er punktum her? Punktum her, punktum her, punktum her. Jeg var bare til at det rikker ikke tatt til Bibelen, bare sette bare punktum, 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 punktum. Tog at det som en symfoni, ta åpner her, og så går det under 5 vers nyretter, og lenge setninger til ikke fløtjest, men ikke fløtjest inn i hvert annet, men ta vevast inn i hvert annet. Det en vevnaver her av tanker, og en vevnaver av hoksan. Og det sørst du bare, hvis du leser en 400 år gamla Bibel, King James, eller gamle dansko, eller Luthersa Bibel, så sørst du det. Oha. Men det er akkurat det at, ok, her byrjar det, og så først du har flå, og du måst lesa ved en avvisare fer, og du måst lesa ved en avvisare åranøg, du måst si avvis år ut i 8, og du stekkar. Og her som er tegn her skal du stekka. Nu kan du anta. Så du, hatta ljauar mer og føles mer, kjennest mer som skriving vi logikki. Men det som du først, tar du bare hever einar rikve av idiotreglun til at ungen dura hugsa, ungen brukar logikk. Det er bare, og du er ikke idiotregl, du er ikke disse regler. Jeg kan ikke skrive, så jeg skriver bare akkurat. Jeg bruker bare anketegn. Jeg skriver bare bla, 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 bla. Og så trust jeg sendt, og så hadde det som det løy til. At det er ikke godt. Og i 2020 varst du. Jo, 2020, hestet 2020, ta fyrir i tjokken alt Nye Testamentet. Jeg gjør det da. Flere måneder så du bare sette tegnsetting etter modernere tegnsetting. Og så prøver jeg å lese det. Det var simpelt en blampa. Det var blampa. Det rikket ikke, det sett ikke. Bibelteksten sett ikke. Og til engra i rævet hva har vi gjørst, så får vi gjøkken det atter. Omhyggelige. Vi finner noen og i enska King James, og ratta i skjermen, ratta i alt. Nu anda i det atter, var det opp i atter. Høyre du med? Rattskrivingar regler Falkarskolans er ikke eldre enn 134 år. Ok, så hever man en felagsnevnare for allar offisiellare førskare modernare skriving. Lett det så være til. Men hva hvis jeg nu sier at jeg skriver ikke etter sånne her skrivingar hotar lennon. Jeg har et annan gir, jeg har en annan malbuna, jeg har et annan mal, jeg har et annan malevne. Og et annan stoff som skriver, eller som tekst, som teksten av helt ørens leie. Og jeg velger at søtja bort fra idiotreglene. Bibelen ryser opp om idiotreglene. Og vi er ikke dømt av dem. Det kan du ikke. Det kan du vust. Og det har vi gjort. Og som jeg har sagt der, jeg har prøvet at underlagt henne rattskrivingarregler Falkarskolans, og hun blambaist. Og det skal jeg ikke om. Tog at hun kan vust lesast vid torre tegnsetting som hun hever nu. Hun hever i grunden som tegnsetting som enska King James, punktum er samme sted, kolon er samme sted, semikolon er samme sted.
Og de fleste kommer inn i samme sted. Her som teksten fløyer vel, utan at hver flere kommer ui, og at det sitter vel og kan lesas vel av førsken, her er lett å være. Ta i det lukka som krever det, til at det virker lukka som innskåte, og hvis du ikke hever tvei komme her rundt om den innskåtene setningen av førsken, så virker det klodrott, så du, teksturen rævur. Hvis teksturen sjalvur virker klodrottor, og du stekker opp, hva det er det her, så måst du ikke etter. Så er en trobolag her, så ordner du trobolagen her, men det merker ikke at all baugen skal brøytas for tannskuld. Sørst du, her er det idiotregler, idiotregler. Det er ikke idiotregler for jantje. Det er til å hjelpe idioten å skrive. Men hva hvis du ikke er en idiot? Og du nok der er blevet gjort til en idiot. Så hoksa du arvuse. Hoksa der til å hoksa arvuse. Hoksa der til at hoksa utanfor betonkassan. Det er utroligt, da? Her er føreska King James, om du kanst romata eller oi. Hon er en andalig bøk. En andalig bøk. Og hon skal ikke blampast. Oi heldur underleggjast neka av þessu veröld. Hon ruser upp hon dømer alt. Gjør så vel.